Når det har gått 10 år, er det en sak da som tilbakelagt, og en bok som lukket, for å si det sånn. Så vi spurte om hvor lang tid tok det før det var ferdig med dekningen av saken. Noen svarte 2 dager, andre svarte et par uker, og etter 2 uker så tok vedkommende da en tur på i Setesdalen og fikk løst opp og kom tilbake da klar for helt nye ting. Husker ikke ganske lenge. En her som da fikk hjelp av en psykolog til å legge det bak seg. Flere år. Og så det 2 som svarer at den der fortsatt mer eller mindre intens, avhengig av om det skjer ting som vekker minner antagelig. Vet ikke, Hjermen, om du... Hvor lang tid? Må man regne med at en sånn sak er med deg? Den tar akkurat så forskjellig lang tid som det står der. Fra at den gjør seg ferdig med det veldig fort. Nå spørsmålet er jo hva det betyr å gjøre seg ferdig. Det betyr jo ikke at saken er glemt, naturligvis. Men det vil jo ligge av dette som uønskede reaksjoner. Det vil si overraskende reaksjoner for seg selv. Så vi vil gå lenger inn på det. Vi spurte da hvor mange som hadde uønskede reaksjoner etter rettssaken, altså for 9 år siden, eller 8 år siden, litt avhengig av hvilken del av saken det dekte. Og da var det over halvparten hadde uønskede reaksjoner. Og spørsmålet er uønskede og uventet, så for en del av disse var det også uventet at de fikk reaksjoner etter saken. Når vi spør om hva slags reaksjoner de fikk, så er det alt fra irritabilitet, altså at de tenner lett, enten er på jobb eller privat, ofte privat, tror jeg, sover dårlig, drømmer, er nedstemt, har problemer med å konsentrere seg, andre saker blir veldig hverdagslig, vanskelig å gå inn i det daglige nyhetsbildet, flashbacks, minner bilder som dukker opp helt uten at du har styring på det. Mange melder at de på en måte blir mer engstelige i forhold til egne barn, at det skal skje noe med dem. En forteller om at ungen var borte bare sånn plutselig og visste ikke helt hvor den var. Det første han eller hun tenkte på da var at det, nå har det skjedd noe. Og det er klart, det er en del konsekvenser da, av yrket som kan være ganske belastende. Dette er jo forventet reaksjoner, og dette er de reaksjonene som vi ser hos alle når man er utsatt for store påkjenninger. Og nettopp dette med emosjonelle reaksjoner, altså irritabilitet, antenneligheten som går utover, eller nedstemtheten som går mer innover, alterert som den sier nederst der, det er det man forventer. Det ligger i slike reaksjoner at en har en jobb med å fordøye og komme gjennom når en har hatt sterke opplevelser. Og det indre arbeidet som gjør da, det gjør at en har mindre å gå på, og det betyr at en tåler mindre. Enten når det ene eller det andre. Man tåler mindre, man har mindre å gå på. Så det er et sett av reaksjoner som en må forvente, og som kan vare en god stund. Konsentrasjonsvanskeligheter går jo for så vidt på det samme at en har kreftene gått til å arbeide med ting inni seg. Og da har en mindre å gå på. Men har mindre å samle til å ta ting med. Alle kjenner dette med at vi leser bare overskriften, vi klarer ikke å gå inn i dybde ting. Det er en veldig vanlig reaksjon. Det henger jo tett inn på dette som vi kaller en utmattelsesplager. Det er jo en stor anstrengelse, både under en sånn situasjon og etterpå, så det henger igjen. Det er jo også at man får reaksjonene som er nært ens eget liv.
Og de som har barn i samme alder, de som tenker at ja, det kan jo skje mine barn, det slår ekstra sterkt. Så her kommer den individuelle faktoren inn, at når en hendelse treffer ens eget privatliv og kommer nær inn på ens eget privatliv, så får en for sterkere reaksjon. Det er viktig å være oppmerksom på. Ellers er det jo en reaksjon til som ligger på, som er mer spesiell, dette med flashback, som er en tyngre reaksjon, vi skal komme litt tilbake til den siden, som er altså at ting kan komme på en ufrivillig, en klarer på en måte ikke å holde tilbake, plutselig er det der igjen, som er en jobb å håndtere. Det som er, som jeg... For å si det sånn, dette er PTSD light, altså dette er de reaksjonene som er hovedsymptomene på posttraumatisk stressforstyrrelse, men da skal det litt mer kraft til før vi gir en slik diagnose. Ja. Men en ting av det, eller det Gjermund begynner med å si her, det er at dette må vi forvente, det er veldig greit å vite. For det er, nå har jeg holdt en del kurs rundt dette her i ulike sammenhenger i NHO-regi, og det er veldig få journalister som er klare over at dette her må du på en måte forvente. Altså, med mindre du har jobbet med feltet, så har gjort erfaringer selv, så er dette ganske nytt for mange dessverre. Og det er jo fordi at vi, skolene for eksempel, ikke er flinke nok til å ha tema på i undervisningen, og redaksjonen er flinke nok til å forberede journalister som skal ut på jobb, og være klare over ettervirkningene av denne type tøffe oppdrag. Dette var jo noe vi snakket om på samlingen før denne saken begynte, men vi blir jo ikke immune for det om vi har snakket om det og vet at det kommer.